Ok, da satser vi på at videoen ruller. Jeg var i Kristiansund i går og gikk gjennom den samme oppgaven som jeg gjorde med dere på onsdag. Men med denne gangen her så ble det video. Så da regner jeg med at den kommer i løpet av dagen egentlig. Fordi at han som er på last opp de videoene, det er en person som gjør det. Og han fikk ikke tid til å gjøre det i går da. Men da kommer i hvert fall, ja. Ja, da, de legges ut på HiMoldeX på akkurat samme måte som alle andre videoer da. Så den kommer da. Jo, altså ikke på fronter, tror jeg ingen videoer. Ja, men nå kommer også det faget fra dem da. Eller den teamen som vi hadde der i Kristiansund da. Mm. Det er bare at det blir forskjellige rom da, og forskjellige publikum. Men cyberspace er på samme plass, ja. Så da gikk jeg gjennom det samme da. Men sant, hvis dere da ønsker å se på nytt igjen da, ikke sant, så er det jo en versjon der også da. Håper dere har fått begynt å kikke litt på øvinga. Jeg har jo fått, jeg fant en trykkfeil også. Og det er sånn som vi må bare regne med, for disse øvingene er jo helt nye da. Så det er første gang man lager dem på en måte. Og på mandag så blir det 2 timer øvingstimer her. På rommet her. Så da er det jo... Da får dere hjelp hvis dere trenger det. Ja. Vi er nå ferdige med modulen for demand management og går over til modulen for ressursplanlegging. Så den er oppe på strategisk nivå og er som en input, gir en del input til den aggregerte produksjonsplanleggingen og også master hovedplanleggingen. Så typisk så er det spørsmål om fasilitetsdesign. En fasilitet, det kan være en fabrikk, et lager. Det kan være en docking hub hvor man omlaster. Det kan være en avdeling i en organisasjon, eller også rett og slett nodepunkter i et nettverk, for eksempel et telenettverk eller et energinettverk. Og det er åpenbart på strategisk nivå, ikke sant? For det at de beslutningene vi på en måte skal ta der, vil gå over et relativt, som regel over flere år, og representerer jo da en investering i bedriften. Andre ting som kommer opp er jo typisk produktmiks. Og produktmiks er jo et sammensatt begrep. Men den består gjerne av det som vi kaller for produktlinjer da. Og en viss dybde i produktet, ikke sant? Altså variasjoner i det enkelte produktet. Vi har også lagerdesign, som er typisk, hvis man først har bestemt for å lage et lager, så må man også designe det lageret. Så det er ikke helt det samme som fasilitetsdesign, men man går inn og så sier man, ja, ok, hvilke varer skal jeg lagre her? Og hvor mye plass eller rom skal jeg gi til hver type lager, da. Eller hvert type produkt. Da. Slik at man på en måte bestemmer hvilke lagerkapasiteter vi har. Ikke sant? Og det er lagerkapasiteten som blir viktig når vi skal... Den informasjonen trenger vi, sant? Når vi skal planlegge. For vi må ta høyde for at vi har lagerkapasitet. Vi har også det som kalles for job floor design.
som er typisk hvordan faktisk produksjonslinjen ser ut, hvilke maskiner man har som sådan. Skal man utvide med en ekstra maskin for å få mer kapasitet, så er jo det selvfølgelig en viktig faktor inn i produksjonsplanleggingen. Ikke sant? Brunvoll for eksempel har jo nettopp gjort store investeringer i relativt nye, men high-tech maskiner. Det øker kapasiteten av mer, og er selvfølgelig en faktor som må inn i planleggingen. I tillegg så er jo da staben selvfølgelig også en viktig beslutning, og utgjør også en ressurs som man som regel må ta høyde for. Og alle disse punktene her da har selvfølgelig, kan vi si, de har modeller som man benytter seg av for å prøve å få svar på strategiske spørsmål. Og hver av dem er på en måte sin egen natur. De har sine egne egenskaper. Så det vi skal gjøre nå at vi skal se på en av dem. Vi har ikke tid til å gå gjennom alle. Og en av de mest tradisjonelle er den første, som handler om fasilitetsdesign. Det er den absolutt mest tradisjonelle og mest, kan du si, forsket på, da. Så la oss se litt på den. Så hva er fasilitetsdesign? Ja, jeg nevnte det innledningsvis også. Da handler det om fasiliteter, og det handler om design, sant? Fasiliteter kan være, som jeg nevnte, fabrikker, varehus, dockinghubs, avdelinger, nettverkshubber, og så videre, og så videre. Man forstår tegningen. Det er en node, ikke sant, i nettverket deres, som har en flyt gjennom seg. Noe kommer inn, noe går ut. Design, derimot, det kan vi like godt skrive som planlegging, da. Design eller planlegging, ok, det er det samme, ikke sant? Man planlegger hvordan dette her skal se ut. Og første spørsmål er typisk hvor de skal ligge hen, hvilke relasjoner de skal ha. En relasjon er jo typisk da en linje mellom to noder, hvor det da kan flyte for eksempel varer, men det kan også være strøm, sant? Hvis man tenker et energinettverk. Det kan være tjenester, det kan også være dokumenter. Det er liksom hva som flyter mellom disse nodene her. Det er på en måte generelt. Så det må vi spesifisere for det enkelte caser vi ser på, da. Så det har ikke nødt til å være varer. I tillegg da, så kan vi ha dimensjonering, altså rett og slett hvor store disse lagrene skal være. Men også en viktig faktor som ikke er skrevet der, da, men det er at de er også tiltenkt til å tjene et marked. Ikke sant? Vi kan tenke oss at hvis vi ser Norge som en helhet, så skal vi sentralisere en del, eller plassere en del noder i kartet, slik at vi dekker visse marked. Sant? Midt-Norge, Sør-Norge, Nord-Norge. Eller vi kan dele det inn mer i fylker, for eksempel, ikke sant? Og så videre. Alt dette på hvor finjustert det skal være. Så hva er målet, da? Når vi lager en sånn design, så bør vi ha et mål, sant? Her har jeg kommet opp med et typisk mål som man vurderer. Og det er at man har et forventet marked, og det skal tjenes på en sånn måte at for eksempel totale kostnader skal minimeres. Og da ser man over kostnader over den fremtidige horisonten, sant? Så hvis vi ser for at dette skal eller tjene markedet i 5 år, da, så trenger vi
Hva er det vi trenger da, hvis vi skal relatere det til det vi har gått gjennom før? Hva er det vi trenger? Vi trenger en prognose, sant? Over 5 år. Altså en svært aggregert prognose som forteller forventet markedet som skal tjenes. Slik at totale kostnader minimeres. Det har ikke nødt til å være kostnader, men det er jo typisk det da. Men man kan tenke seg at det er andre punkter. For eksempel telebransjen. Akkurat der jeg bor oppe ved Årelia her i Molde, så er det et himla dårlig nett for mobil. Så det er jo innmari kjedelig, men feltet er nytt, sant? Så når Telenor skal dekke nettverket rundt omkring i Norge, sant, så blir det sånne hull hvor nettet blir dårlig. Blir i ytterkanten av, sant, for en sånn antenne da, dekker jo en viss omkrets. Sant? Og da, når man da skal plassere det, så blir det hull, og det blir dårlig dekning på visse områder. Det er derfor man alltid hører at vi har best dekning i Norge, sant, og så videre. Det skryter jo alle av. Men faktum er at Telenor har ikke god dekning oppe ved Årelia. Og da kan fasilitetsdesign være sånn at man skal ikke nødvendigvis minimale kostnader man vil optimere, men for eksempel dekningsgraden, sant? Plasser disse antennene slik at man har dekt best mulig, da får man best mulig nett, ikke sant? Så det har ikke nødt til å være minimal kostnader, men typisk så er det det. Er det noen som har tenkt om vi skulle si dette her eller ikke, men jeg får bare gjøre det likevel, dog er veldig nøytral i saken, men er det noen som kjenner til en sak som ligner litt på dette her caset her? Som har vært mye i media her i Molde og omegn? Sykehussaken, ja. Den, er ikke den, kjenner dere ikke igjen litt av problemstillingen? Jo, skal vi ha ett sykehus, eller skal vi ha to, og hvor skal de være hen? Hvem skal de tjene? Jo, de skal tjene Møre og Romsdal. Nordmøre og Romsdal, for ikke Sunnmøre, sant? For de har sitt... Sant? Så vi har på en måte et marked. Vi skal plassere to sykehus, eller ett, og hvor skal de da ligge hen, sant? Det er fasilitetsdesign i sin beste forstand. Det er akkurat det problemet vi ser på. Men for å holde en nøytral linje i den saken, så har jeg ikke tenkt å snakke om den saken. Men jeg bare påpeker at det er akkurat et sånt type problem. Jeg kan ta noen kommentarer. Typisk så er det sånn at... Man kunne jo ha begynt å koble disse beslutningene her da, ikke sant? Med andre strategiske beslutninger, sånn som produktmiks, lagerdesign og sånne ting. Men det gjøres veldig sjeldent. Så man tar ikke med å blande de forskjellige. Man behandler dem sidestilt. Og man tar åpenbart heller ikke operasjonelle ting. Operasjonelle betyr liksom sånn hvordan det skjer fra dag til dag eller fra uke til uke, sant? For det er på en måte helt feil horisont, sant? Så man lager gjerne store aggregat, gjennomsnittsverdier for kostnader og sånne ting, og omgjør det her å få en indikator. Det er ikke omgjør å få akkurat korrekte tall, sant? Man er ute etter en indikator, og at dataene våre blir svært generelle, det kan det fort bli. Det blir det, sant? Man kan tenke at når man gjør disse beregningene for transportkostnadene, for eksempel, så er det jo åpenbart at her gjøres det forenklinger og en del aggregerte data. Da. Dog, så står det nummer to der, at litt av grunnen til det er jo nettopp nummer to, da, at man ikke på en måte...
integrere flere strategiske beslutninger i en og samme case. Og det er at dette her er av eksplosiv kombinatorisk natur. Noen som har en idé om hva det betyr? Eksplosiv kombinatorisk i natur. Ok, så hvis de har... Hvis jeg har ikke to marked, men jeg har en oppdeling av marked 1, marked 2, marked 3, marked 4, marked 5 og marked 6. Og så har jeg da for eksempel en idé om at kanskje skal ha ett varehus for hvert marked. Så vi har liksom varehus 1, varehus 2, varehus 3, varehus 4 og varehus 5. Og så har jeg for eksempel 10 produktfamilier. Ok. Som skal tjenes. Ja, det som skjer nå da, er at man multipliserer her den med den med den. Så det blir 5 ganger 5 ganger 10. Og for hver beslutning man må ta, da, så er det enten ja eller nei. Sant? Skal jeg ha et varehus der, ja eller nei? Sant? Skal jeg ha et varehus der, ja eller nei? Sant? Så spørsmålet er om vi skal lage de varehusene eller ikke. Eller skal jeg bare ha ett her som server alle de tre der? Kjempe spørsmål. Så for hver, så hvis vi har den case her nå, så har vi 5 her. 1, 2, 3, 4, 5, vi har 6. 6 marked, vi har 5. Vi har 5, la oss si varehus da, siden hvis vi ser på det. Og så har vi 10 produkter. Det er 50 ganger 6, det er lik 300 forskjellige variasjoner der, sant? Men så kommer spørsmålet, selve beslutningen er ja eller nei, ikke sant? Så for hver beslutning vi tar nå, så er det to, for det er enten ja eller nei, ikke sant? Og da er det to opphøyd i 300 antall kombinasjoner vi kan lage. Tror du ikke 2 opphøyd i 300 er et stort tall? Det er et stort tall. Eksplosivt antall kombinatoriske muligheter her. Så fasilitetsdesign er ikke enkelt når man begynner å se på case hvor man har litt flere enn to. Da. Og har man mange produkter, så blir det fort komplisert likevel. Ja, så i tillegg så er det jo, som jeg sa, lang planleggingshorisont, så man må bruke en eller annen form for aggregerte prognoser, i tillegg til at man kan begynne å dele opp selve horisontene også. Det finnes mange forskjellige modeller der, egentlig, for hvordan man kan splitte opp horisonten i mindre horisonter, hvor da summen utgjør den totale. For jo lengre planleggingshorisonten er, jo vanskeligere blir det. Prognosene blir mer usikre, sant? Og hele analysen da står jo da og balanserer litt på det. Ok, let's get down to business. La oss se på et eksempel. Så det vi gjør nå er at vi tar første steg inn i matematisk modellering. Opp. Dere har hatt litt om dette her i matte, for dem som har hatt det i fjor. Med noen endringer. Da. Så... Dette her er også da en slags introduksjon til matematisk modellering som blir
det viktigste verktøyet vi har for hele dette kurset her. Så dette viktige greier. Når vi kommer til produksjonsplanlegging, når vi kommer til aggregert planlegging, når vi kommer ned på sekvensiering, alle disse modulene der jobber med det samme rammeverket. Det kalles matematisk modellering. Dere har hatt litt rann om det i matematikk, og det var litt det som omhandlet det som touchet litt mot Lagrange-multiplikator-biten i matematikk, hvis dere husker den. Så la oss se på et case, og vi begynner enkelt. Så vi antar at vi er Coca-Cola, og de skal utvide den regionen her, som vi kaller da Midt-Norge, med opp til to varehus. Hvorfor tror dere de sier opp til to varehus? Jo, for at de er ikke sikre på om de skal lage to eller ett. Så at de har det spørsmålet, skal vi ha ett varehus eller skal vi ha to varehus? For det koster oss mye penger og investering å lage de to varehusene. Så når vi har sånne modeller, så er det alltid smart å lage en tegning. Vent litt. Coca-Cola. Så hvis vi har Midt-Norge, dårlig tegning av Midt-Norge, så har vi Møre og Romsdal, så har vi Trøndelag. Ja, skal vi være helt spesifikke, så er det vel Sør-Trøndelag da. Si. Ok, bare for å make it simple. Og de vurderer å lage to varehus som da skal tjene de to markedene der. Ikke sant? De har estimert en etterspørsel, og da er det en aggregert etterspørsel. Da er det ikke snakk om cola engang, det er bare snakk om brus generelt. Så de har gjort en sånn typisk aggregering hvor vi har generelt med brus. Om det er Fanta, om det er cola, om det er en halv liter eller en og en halv liter, det har ingenting å si. Så vi har et marked her på 150. Det var omvendt. 80. 150. Ok. Sier ikke hva slags enhet det er, men det er sikkert i millioner liter, eller for eksempel. Det er bare en enhet. Okay? Så det er 150 enheter, 150 millioner enheter, for eksempel. Det har bare blitt... enheten har vi fjernet. Hvis den bygger, så har det en kostnad, sant? Så det er en investering. Så vi har investeringskostnader. Så her er det selvfølgelig en stor analyse bare i seg selv, hvor mye koster det å bygge dette varehuset. Og vi har 450 for... Vi har Trøndelag, og vi har Møre og Romsdal. Den er 450 millioner sannsynligvis, og den er 300. Hvorfor tror dere Trøndelag er større, altså koster mer? Det sa jeg svaret, fordi at det er større.
Markedet er større, og må dermed ha også et større lager, ikke sant? Så kommer clouet her, da, sant? Vi skal jo beregne på hvorvidt det er poeng i å ha de to varehusene der eller ikke. Eller om vi skal bare ha ett, men vi må ha minst ett, sant? Vi skal ha minst ett. Og hvis vi ser på transportkostnader nå, da. Det kunne jo vært andre typer kostnader, men i det tilfellet her så er det transportkostnader. Så er det sånn at vi må ta med alle alternativene, enig? For vi kan jo være sånn at hvis vi bare bygger et varehus i Trøndelag, så må det tjene Møre og Romsdal samtidig, enig? For da har vi bare ett. Så vi må ha kostnadene fra som det koster å levere brus i Sør-Trøndelag, og kostnadene det har er å levere brus til Møre og Romsdal for hvert varehus, enig? Da har vi tatt alle mulighetene. Så for da var det en dobbel tabell. Så for Trøndelag, det er Møre og Romsdal. Og dette er da markedet, mens dette er varehus. Så koster det da 12 per enhet brus. Og da kan dere tenke, ja, men hva er jo en enhet brus? Jo, det er den aggregerte enheten, sant? Vi har slått sammen 1,5 liter, vi har slått sammen 0,5 liter, det er en enhet. Så dette er beregninger som har blitt gjort i forkant. Og noen beslutninger på hvordan dataen er, det har de hentet inn i forkant her. Og det er jo en jobb i bare i seg selv, selvfølgelig. Men fra Varehus Møre og Romsdal. Så det er åpenbart at hvis du leverer fra Trøndelag til Møre og Romsdal, så er det litt dyrere, ikke sant? Enn hvis du bare leverer til Trøndelag, sant? For at det er litt lengre fra Trøndelag til Møre og Romsdal. Men så er det enda litt dyrere fra hvis det koster 14 fra Trøndelag til Møre og Romsdal, så koster det 15 fra Møre og Romsdal til Trøndelag. Er det logisk? Hvis det koster så mye å gå ene veien, hvorfor er det dyrere å gå andre veien? Noen som har en tanke hvorfor? Er ikke det litt ulogisk? Ja? Kanskje fordi Sør-Trøndelag er større, så det kan hende at lageret ligger litt lenger utenom. Mm. Så man kjører langt gjennom Sør-Trøndelag på. Helt korrekt. Så dette her er jo gjennomsnittstall, sant? Så når man tar gjennomsnittet for hele Trøndelag fra Møre og Romsdal til hele Trøndelag, så må du i gjennomsnitt kjøre litt lengre den veien enn andre veien. Så det der er helt naturlig at disse kostnadene der er forskjellige. For det er i gjennomsnitt, sant? Så vi har på en måte midlet over alle kundene i hele Trøndelag, sant? Det er å summere alle transportkostnadene, dele på antall enheter levert. Veldig grovt tall, sant? Kjempegrovt tall. Men dog en indikator, ikke sant? På kosten. Og de er ute etter en indikator, de er ikke ute etter å ha reelle tall her. De er ute etter å finne ut, er det en markant forskjell mellom disse to caser, sant? Og derfor så blir det også da markant mindre her enn 12 her, sant? For her er gjennomsnittskosten litt større, området er større. Samme her, Møre og Romsdal som leverer til Møre og Romsdal, området litt mindre, blir billigere.
Så målsettinga. Den er jo alltid viktig, og den setter relativt klare grenser på hvordan man lager en modell her. Så vi skal bestemme om hvorvidt vi skal bygge ett eller to varehus, og hvor mye som skal eventuelt leveres fra dem. Til hvert marked, slik at transportkostnadene minimeres. Hvis vi tenker litt på denne sykehussaken, så er det veldig likt på en måte. Det er ofte transportkostnaden er jo en viktig kostnad som vurderes i den saken. Men man har jo også det aspektet med at man skal tjene pasientene best mulig også. Det kommer ikke med her. Så det er jo en mye mer komplisert modell enn det vi ser her, men her ser vi på en måte første steg inn i en sånn type modell. Så målsetting, minimer kostnadene. Oppfyll etterspørsel. Enig? Så etterspørselen må oppfylles. Så spørsmålet er hvordan man angriper en sånn problemstilling. Så dette her blir jo da første runde, vår første modell. Og vi skal lære å gjøre dette her på en svært strukturert måte. For nå er det masse informasjon, det er masse data, det er noen ting som ikke ligger helt klart for oss. Og vi skal prøve å skrive en matematisk formulering på problemstillingen, slik at vi får uttrykt kostnadene, og vi får oppfylt etterspørselen. Men da må vi ha et begrepsverk. Så generelt, jeg har fått pepper for at jeg skal skrive litt lavere under lyset. Generelt, matematisk modellering. Det ble vel feil. Modellering. Ok. Så akkurat den oppstillingen her kommer vi til å gjenta til det uendelige, slik at dere har det så gale i blodet at man klarer nesten ikke å tenke på noe annet. Og dette her er en prosedyre, en fremgangsmåte, som gjør at hvis man følger den fremgangsmåten, så klarer man å lage en relativt komplisert modell, så lenge vi bare stykker opp i mindre oppgaver hele veien. Så først så bestemmer vi data, eller vi definerer data. Og data i en modell, det har en spesiell definisjon. Jeg kan skrive en egentlig, for det er rekkefølge her.
1. Definere data. Og data er størrelser som ikke endrer seg, som vi ikke har noen påvirkning på i den planleggingshorisonten vi ser på. Over den horisonten vi ser på. Størrelser vi ikke kan endre. Over planleggingshorisonten. Ok. Dette er viktig. Er det noen, klarer vi å identifisere noen data i det caset vårt her? Jeg anbefaler at dere ser på tavla da, siden jeg har hoppet over. Over selve oppgaven går over 3 slider, så ja. Men er det noen som ser noen data her? Et navn på en data. Etterspørsel, ja. Riktig. Det er en data. Hvorfor er det data i caset vårt? Kan vi endre etterspørselen, vi som skal sitte og ta den beslutningen her? Nei, den er gitt til oss fra noen annen, sant? Her er etterspørselen, det er den du skal oppfylle. Men vi kan ikke gjøre noe med den. Vi kan ikke si at etterspørselen plutselig er i certain lags. Kan ikke vi si at etterspørselen plutselig er 170? Det er ikke, han er 150, det har vi fått fra en prognose fra demand management. Det er gitt til oss. Så etterspørsel er en datastørrelse. Andre ting da. Hint, vi har 3 stykker da. Vi har 3 datastørrelser her. Ja. Investering, ja. Egentlig kostnader, men investering er riktig, ikke sant? Så denne er jo investering. Det er kostnad. Investeringskostnad er bare det ordet jeg er ute etter. Investeringskostnad. Investeringskostnad. Den er også gitt til oss. Det er ikke vi som har regnet den ut. Vi har fått den. Det er den vi har å forholde oss til. Ikke sant? Den beslutningen på hvor mye som skal investeres, den er tatt på et høyere hold. Så det hierarkiet er jo her. Beslutningshierarkiet ser vi jo. Og det er jo det som er så viktig med beslutningshierarkiet. Det som er data for oss, er gjerne en beslutning for noen over oss. Ikke sant? Beslutningshierarkiet, det var det vi startet med i faget. Siste datastørrelse. Hva skal vi kalle den da? Ja, det var rett, så du kan si det høyere. Transportkostnader, ja. Så da har vi identifisert 3 typer kostnader. Vi har identifisert etterspørsel, vi har identifisert investeringskostnaden, og vi har identifisert transportkostnaden. Alle sammen er data i problemet. Vi har ikke noen påvirkningskraft på den over den planleggingshorisonten vi skal se på. Her er det å snakke om 4 år, 5 år, 10 år. Jeg har ikke sagt hvor lang akkurat den planleggingshorisonten er, men det er uviktig for oss. To. Definer variabler. Ja, hvis vi har data, så har vi også som regel variabler. Og variabler, det er beslutninger, og her kommer jo beslutningsbegrepet inn igjen.
beslutninger. Det vil si størrelser som vi kan endre på. Kan endre over planleggingshorisonten. Planleggingshorisonten. Ok, så vi må begynne å identifisere, ja, hva er det, hvilke beslutninger er vi faktisk skal ta her? Og når vi har identifisert dem, så må vi definere dem. Det betyr med andre ord, si hvilken, beskrive hvordan disse beslutningene er matematisk. Så det er jo lurt å se på målsettinger da. Vi skal bestemme, beslutte da, ikke sant? Om hvorvidt begge eller ett varehus skal bygges, og hvor mye som skal leveres fra hvert av varehusene. Så det står der hva slags beslutninger vi har. Hvor mange typer beslutninger har vi her, synes dere? Hvor mange beslutninger har vi? Lov å prøve? Ja. Ja, altså, riktig. Du har prinsippet der du har ingen nå, men da oppfølger du ikke etterspørselen. Så det blir tvungen at vi har igjen, men ja. Så vi har beslutning, bygge her, ja eller nei. Bygge her, ja eller nei. Ikke sant? Jo, men da, det, hvis jeg sier ja der og ja der, da, så er det riktig, sant? Jeg forstår tanken din, vi skal komme inn på det, men vi ja, forstår. Men vi gir den beslutningen et navn, sant? Bygge eller ikke bygge, ikke sant? Det er en type beslutning. Men du har også en annen type beslutning. Ja, vi ser dem i samlet, ja. Vi ser dem samlet. Men hvis den ene er 0 og den andre er 1, da, så fjerner vi den ene. Hvis vi sier at hvis vi regner ut hele regnestykket med at den er 0, sant, så finner den, og da sitter vi igjen bare med det varehuset. Hvis vi sier at det varehuset er 0 og den er 1, så sitter vi igjen med bare det varehuset, og da regner vi ut hvordan det vil se ut. Så vi regner ut forskjellige case, da. Vi case, ikke sant? Basert på den beslutningen. Men det er også en annen beslutning den vi ber om her i modellen. Og hva er den slags beslutning er det? Ja. Riktig, kvantum ja, per varehus ber vi også om. Ja, det er jo relativt enkelt her. Så, vi, sant? Så hvis vi sier at vi bygger en der og en der, så er det åpenbart at Møre og Romsdal leverer kun til Møre og Romsdal, og Sør-Trøndelag leverer kun til Sør-Trøndelag. Hvorfor det? Jo, fordi at det er billigst, sant? Det er billigst å levere til hver sin, det er billigst å levere til der varehuset er. Men årsaken til at vi har den med, er at med en gang vi utvider noe til flere produkter, for eksempel, og til flere marked, nærmere hverandre for eksempel, så er ikke det så veldig, da er det ikke så klart lenger. I tillegg så har jeg ikke snakket om kapasiteten til, jeg har ikke snakket noe om hvor mye hvert varehus har kapasitet til. Sånn? Jeg bare sier at varehuset har plass nok til å levere til alle, hvis det må. Men det kan jo godt hende sånn at hvert varehus har en kapasitet i tillegg, og da blir det også en komplifiserende faktor. Og
Og det med å spørre hvor mye som skal leveres av hvert produkt til hvert marked, må også behandles. Så vi har to typer variabler. Vi har bygge eller ikke bygge variabelen, og så har vi hvor mye skal leveres variabelen. Okay. Da kan vi ta pause der, så kan vi grunne på det i pausa, og så skal vi fortsette.